spilles opp til Billeton Ivers på Lerkendal, så det er bare å nyte stemningen før kampstart her. Stillhet til minne om de to svenske medborgerne som ble drept i de grufulle terrorangrepene i Brussel tidligere i uka. Lagoppstillingene skal vi ta en kjapp titt på før vi kommer i gang her på Lerkendal. Det er bare sekunder unna. Rosenborg gjør tre bytter fra startelveren mot Sarpsborg. Jaden Nelson er tilbake fra karantene. Olaus Skarsheim kommer også inn, og Leo Kornik inn på høyrebekken for Adam Andersson. Sander Tangvik altså fortsetter i mål med sin Lerkendal-debut. Stabæk, de er uforandret for tredje gang på rad. Det er fullt forståelig da de har vunnet to strake og fått kontakt med lagene foran seg. Vera Mushaga Bakenga, en av flere i dette Stabæk-laget med dype røtter og forankring til Rosenborg og Trøndelag. Simen Wangberg en annen. Så er Ole Selnes som har returnert for å prøve å få denne Rosenborg-skuta på rett kjøl. Det er en vrien oppgave. Og Stabæk her på Lerkendal i kveld. Det er en særdeles viktig kamp for begge lag. Skulle Stabæk ta alle tre poengene, så vil de jo løfte seg selv opp fra kvalikplassen nærmere Vålerenga, som allerede har tapt i kveld. Og vil samtidig drar Rosenborg ned i nedrykksgjørma. Så veldig mye på spill her når disse lagene møtes. Langball fra Pettersson. Kornik. Skarsheim header den tilbake til Tangvik. Fjerde opptreden denne sesongen i Eliteserien for Sander Tangvik. Den første på Lerkendal. Her kommer Sverre Nypan. Ottesen. Vinge legger ned til Curtis Edwards. God gjenvinning der fra Nypan. Selnes holder Edwards unna. Spiller til Pereira. Sikte mot Ole Sæter. Og Pettersson med en kanonredning. Kjempemulighet etter et drøyt minutt for Rosenborg.
nydelig prikket innlegg fra Adrian Pereira. Ole Sæther får akkurat kontakt med den, prøver å styre den via gresset ned bak Pettersson. Smart avslutning, men svensken godt med på den. Det bare for Rosborg. Selnes svinger den inn på første. Den står Kostadino, Nilsson I returrommet. Nikolai Ness vinner en duell på 16, Edwards. Innpall tilbake til Tangvik. Mot Lillestrøm, Simen Wangberg. Så låter seg tilbake til Pettersson. Litt trengt posisjon, men han løser jo det glimrende, Pettersson. Valstad får ikke med seg ballen I lengderetningen. I stor nok grad I første berøringen. Og vender hjem igjen til Ness. Masse plass for Rasmus Winge. Første berøringen var ikke all verden, men de to påfølgende driblingene. De var mer svung over. Litt oppgitt over seg selv der Rasmus Winge, at han ikke får mer ut av den. Men der kommer I gang med driblingene allerede. Nes fortsetter å strø baller. Denne gangen ut til venstre. Precis til Kevin Cabran. Kommer Kostadino mot dørlinja. Skarsheim danser på linja, før det til slutt blir utspill. Tilbake I startoppstillingen I dag, Olaus Skarsheim. Vi ser en hodespill mot Gods I sommer, var ute en liten periode. Det jo store skadeproblemer stadig hos Rosenborg. Henriksen, Tagset og Holm, som ikke har spilt etter at han returnerte fra sitt lån I Frankrike. Leo Kornik til Selnes. Nassen går innover, skipper. Det fanget på Isak Pettersson. Jeg synes første 4-5 minutter her, vittner om to angrepsvillige lag. Det lover godt til for en underholdende fotballkamp på Lerkendal mot Makenga, som får sin første involvering. Skarsheim, Nypan, 3-4 mann, Gautovetti med en god takling. Rosenborg tilbake, Nypan, Sæther vinker inne foran Fredriksen. Nikolai Ness som stopper forsøket til dansken. Kommer Ottesen. Kontakt her, Sturle Ottesen, Nielsen med en god takling. Setter hjemmepublikum pris på. Sturle Ottesen vet hva som kommer. En herlig takling det av Jaden Nielsen. Mot Sarpsborg sist med karantene etter det røde mot Lillestrøm. Så på Cabral til Edwards. Trer gjennom mot Rasmus Winge. Åh, bra keeperspill av Sander Tangvik. Våkent ute der. Pereira. Ja, Kornik.
vært ute. Fotfeste der er Stabæk-spissen. Kameran markerer offspillsforsøket fra Røsten. Tilbake til Tangvik. Bommer kastet inn av på den. Skjønt han bommer jo ikke helt. Er han borte inn? Ja, ser jeg at det ikke noen etterslenger eller noe sånt nå. Mister rett og slett fotfeste der, Bakenga, ikke noe stygt. Pereira. Selnes. Vetti. Fin vending av Vetti for frispark. Til Petter Scholl. Stadino blir liggende etter den duellen med Skarsjø. Holder seg til nakken der, Kolian Costadino. Skarsheim med Kostadinov. Kleines. Vinge kommer i møte. Masse rom her, Rasmus Vinge. Dette her posisjoner han trives i. Går innover. Dytter videre ut til Kevin Cabran. Prøver skuddet. Det blir overgangsmulighet for Rosenborg i stedet. Fredriksen ser ingen alternativer foran seg før Kornik kommer stormende. Offrer alt der Kornik, men Nikolaines gjør jobben. Kevin Cabran som blir liggende, litt oppstykket akkurat nå. Det ville være en kollisjon med Ole Sæter. Jeg tror ikke det var noe med overlegg fra Rosenborg-spissen. Park. Nå er han ferdig med det. Langberg til Ottesen. Pereira. Vetti. Kornik, det masse plass for Skarsjø. Costadino kommer seg på rett side. Stabæk fått etablert seg igjen. Tjo Jensen. Krossen fin. Stå med Cabran ned og hjelper til. Frispark for Bakenga. Ikke lagt skjul på før kamp her at dette er spesielt å spille mot Rosenborg. Fikk sin lite seriedebut i september 2009 for Rosenborg, 17 år gammel. Tilbake
tilbake her på lån også, etter at han forlot klubben for Klubb Brygge. Tillegg til Tromsø, Odd, tur I Japan. Molde, som har vært bereist etter sine år på Lerkendal Bakenga. Wangberg tilbake til Pettersson. Bra lest av Nypan, den første touchen. Mikael Verden, Cabran. Smart der når Kornik ikke rekker fram. Edwards har masse rom her. Kan prøve avslutningen også, men inn her til Kostadinov. Leter etter litt rom. Finner Valstad ute til venstre, så kommer innlegget. Bakerst der Bakenga! Og det 1-0 til Stabæk! Mushaga Bakenga tilbake I Trondheim! Han jubler mot Stabæk-fansen, han har slekt og venner her også på tribunen, Mushaga Bakenga. Det et glimrende Stabæk-angrep. Kostadino snurrer rundt med Skarsheim, finner Valstad, legger til rette. Innlegget perfekt oppe på bakerste, så han der Bakenga. Tangvik får en handske på den. Men makter ikke gjøre annet enn å slå den opp I tverleggeren, og så inn I målet. Ser vi oss at Bakenga avstår fra å feire foran kjernen, men konsentrerer seg om å finne sine egne. Pereira. Og han har aldri vært ute. Kan ikke ha vært mye om å gjøre. Rosenborg nære på å slå tilbake umiddelbart. Stabæk sliter litt med grafikken akkurat for øyeblikket, så det jobbes med saken. Det hadde det svært grafikk der, så hadde det stått Rosenborg 0, Stabæk 1. Jensen, Cabran smart der bak duellen, Kevin Cabran kommer seg fri og det en bra avslutning, returen Kostadina, vinn foran Bakenga kjempemuligheter ikke over Kostadina holder I ballen ut til Valstad, nytt innlegg fra ham bommer Pereira Rasmus Engelbinge kan utfordre har Ottesen med seg utenfor velger Edwards I stedet Vetti står klar mot Sturla Ottesen prøver langs Gress Ottesen men via Pereira og inn I klippene til Tangvik som setter tidlig I gang Nelsen jager den Pettersson ute ja, det høyt tempo og mye vilje her nå skjer noe I hvert eneste angrep her kommer Rosenborg Ålesæter Sturla Ottesen slår den ut til hjørnespark nå får vi Kevin Cabrans forsøk For nå for en minutteside, langs gresset, så inn mot Bakenga, Tangvik med to viktige redninger nå. Ja, Pereira, ledes vekk fra første stolpe. Nypan vinner den I første omgang, rister av seg Rasmus Egenvinge forbi Cabran som får et tidlig gult kort her. Dette gjør han bra, Sverre Nypan. Har balansen og styrken også. Rasmus Egenvinge spretter opp igjen for å takle ham. Smidigheten til å ta seg forbi Cabral, som ser seg nødt til å felle ham.
svinger den inn. Får avsluttet Fredriksen. Men over målet. Skåret jo et vanvittig vakkert mål på Sarpsborg stadion I forrige serierunde. Emil Fredriksen. Hans første I Eliteserien. Et av få lyspunkter I den matchen for Rosenborg. Ottesen. Sikte mot Bakenga, Håkon Røsten, og så sklir Kevin Cabral. Så han rekker ikke opp I noe press på Håkon Røsten. Bakenga opp igjen og fremme. Press av Bakenga. Selnes til Nypa. Pereira på et touch. Nilsen mot Vangberg. Skipper den inn. Dahlstad. Kostadinov. Stabæk-fansen vil ha frispark. Edwards sklir. Nå taklet av Rasmus Eggen Winge. Klarer å komme seg på beina igjen også. Få med seg den fremover. Vangberg, den dristig. Og får hjelp av Nicolai Næss. Det bra stopperspill, men de skaller der, og det der så ikke bra ut. Positivt at Næss kommer seg opp I sittende posisjon igjen. Hjelpes på beina av Fredriksen. Her får vi den igjen. Ikke sikkert sammenstøttet var så kraftig som du kunne se til ved første øyekast. Det lå til pusten litt ekstra. Det blir slike kollisjoner. Vi ser ut til å ha gått greit både Næss og Fredriksen. Valstad. Cabran. Klarer ikke å få tak I den. Håkon Røsten. Vangberg. God rutine. Men han foretar seg der. Rasmus Eggen Winge. Snurre gresset. Sliter med fotfestet her, Rasmus Eggen Winge. Se Edwards også har slitt litt med det. Der Skarsheim. Flytter opp mye folk nå, Rosenborg. Nypan. Selnes til Pereira. Får tid og rom her, Adrian Pereira. Slår den hardt inn. Vangberg først på ballen. Ute I returrommet. Plukkes opp av Selnes. Leo Kornik som prøver skuddet. Kostadino blokkerer. Skarsheim.
Langt ut til Fredriksen, løfter bak I feltet, der står Nelson, tar ned Ottesen oppi, og vinner den. Da det konteringsrom her for Rasmus Egge Winge og Stabæk. Han løper som, han gir seg ikke der, Rasmus Egge Winge, det gjør ikke Nypan heller. Ingen som gir en centimeter I duellene på noen av lagene. Retning Kornig. Så Sverre Nypan til høyre I bildet nå. Litt småhalt. Løper ikke helt uanstrengt Rosenborg I juvelen. Her det Per Siljan Skjelbredd som gjør seg klar. Vi får et tidlig bytte hos Rosenborg for å følge med og ta det etter hvert som det eventuelt kommer. Wangberg. Ottesen. Edwards. Den smart! Yttergård Jensen må klarere uten å helt vite hvor den går igjen. Pereira. Røsten. Kostadino frem og presser. Bare spillebytte hos Rosenborg. P. Siljan Skjelbredd gjør seg klar her. Det Sverre Nypan som skal av. Halvveis I første omgangen, altså ut med Sverre Nypan. Nei, lite I spillet hans kvalitetsmessig som skulle tilsi at han skal bli tatt av her. Vi har antatt det noe medisinsk. Vi jobber med å finne ut om vi kan få et svar på det. Altså med rutinerte Per Siljan Skjelbredd. Middelbart med ballen her. Ottesen. Ikke engang rom å gå I for Rasmus Egen Winge. Mot den ryggende Yttergård Jensen. Det blir litt nølende der, Egen Winge. Bra stopperspill av Yttergård Jensen også. Får hjelp av Skjelbredd. Herlig av Nilsen. Skvetter forbi Gaute Vetti. Kommer Skarsheim, har Fredriksen ute til høyre. Fredriksen kan skjære inn her. Prøveskuddet via et par Stabæk-bein. Og til hjørnespark for Rosenborg. Selnes. Selnes. Slår den hardt inn. Nytt hjørnespark. Så har vi fått rapport om at det har vært litt forkjølelse, litt sykdom I kroppen på Nypan. Det var helt klart at pusten ble for tung. Der kommer hjørnesparket til Selnes. Pettersson ute, det bra keeperspill. Han ser etter tidlig igangsettingen, finner Edwards. Inn I midten Cabran, tre mot tre nå hvis de raske og presise Stabæk.
Ottosen, det är bra gjort. Han var inne på ballen. Klarer å ta ned den I duell med Sæther. Kommer Cabran. Bakenga. Vetti. Og her da akkurat der, Kevin Cabran. Kjellbred, og går over ende. Treffer den dommer, den klareringen. Da nødt til å blåse. Men vi blåser ikke når Kjellbred. Nå Vangberg I duell på 18-19 meter. Det synes jeg merkelig. Jeg ser de bildene der. Vangberg slipper unna med den der. Tusen. Tilbake til Pettersson. Tangvik. Reira. Akkurat for langt for Kjellbred. Edwards. Ball til Valstad. Kommer I fart der Valstad, men Kornik rask han også. Kommer seg først inn I duellen. Valstad bedømmes til å bruke ulovlige midler. Røsten. Får seg til frispark I duellen med Vangberg. Satser ned. Allerede hatt et bytte hos Rosenborg. Så det Nipan som ble tvunget til å gå av. Og her gjør Fredrik Haugen seg klar. Så da tilsier det meste at Gaute Vetti også må kaste til håndkle før pause her. Tungt slag for Gaute Vetti selv selvfølgelig, men også for Stabæk. Vært en meget viktig tilvekst etter at han kom fra Glimt I sommer. Får en rutine I Fredrik Haugen. Han går meget skuffet av Lerkendal gresset her, Gaute Vetti. Tatt av seg den venstre støvelen. Så har rimelig antatt det et annet som gærent med venstre beinet til Vetti. Inn kommer Fredrik Haugen. Slutt en del med skadeproblemer. Denne sesongen Fredrik Haugen som kommer inn for Gaute Vetti også. Det er flere veldig fine innhopp, spesielt I våres. Særlig da de tok sin foreløpig eneste borteseier på Aker stadion mot Molde. Da var Fredrik Haugen glimrende. At han henter et kunstgresse. Her det Sæther som klarer å komme seg fri.
Pereira. Finner Skarsheim der, Selnes ruller ut til høyre, Leo Kornik med innlegget. Pereira legger igjen til Nielsen. Ottesen klarerer. Skjelbred til Skarsheim, stikkeren og avslutningen og utligningen på Lerkendal, Ole Sæter. Rosenborgs desidert viktigste spiller slår til igjen. Setter sin syvende for sesongen, og Rosenborg har utlignet til 1-1 her. Selnes. Spiller i gang så hurtig igjen at skal få repriser av goal, men vi må vente litt grann. Skarsheim. Tenne kneet på Nielsen. Skåringen er igjen. Holder seg akkurat onside der. En fin stikke fra Skarsheim. Lur og rapp avslutning fra Ole Sæter. Med berøring. Nærmest bare skyver ballen videre i den neste. Frispark for Bakenga. Så krystallklart ut. På ballen, da spillere ble satt i gang igjen. Formalitetene på plass. Langt opp fra Pettersson, Cabran som går inn i den duellen, og Cabran er forbi her. Tangvik redder den første, Cabran prøver seg, og Kornik står der og tar den andre. Ja, gode muligheter. Det en god involvering først av Tangvik når han første gang litt på halv distanse. Så gjør han jo akkurat nok. Så får han hjelp av en god venn i Leo Kornik etterpå, Tangvik. Cabran med tre gode forsøk i matchen, og her kommer hjørnesparket fra Edwards bak i feltet. Selnes heder unna. Nasta, ja, det bra taklet. Skjelbred blir liggende. Ja, jeg tror den der.
Ja, vond for Skjelbred. Sen taklinga. Og på ball. Ligger og holder seg for ansikt umiddelbart der Per Siljan Skjelbred. Kommet inn for Sverre Nypan for noen minutter siden altså. Nå, I det han lander. For luft har slått ut av seg. Det var en tøff, men fair takling fra Valstad. Tommel opp fra veteranen. Edwards. Stadino presses av Skjelbred Skarsheim ut til Skjelbred Selnes Pereira presset fra Bakenga Isak Pettersson. Mot Bakenga. Spetter den. Kamran I neste dør, men Kornik vinneren. Ottesen inne foran Sæter. Skjelbred lager frispark. Trøbbel der. Simen Wangberg har satt seg ned. Holder seg til lysken. På avstand så det litt eimen av en lyskestrekk for Simen Wangberg. Mistet Gaute Vetti med skade denne første omgangen, Stabæk. Ikke gått utover humøret til de tilreisende som holder bra liv på bortefeltet. De har levert en god omgang så langt. Og Bradley fornøyd med en del, selvfølgelig ikke baklengsen. Det mye annet som har vært positivt. Og se om Wangberg kan fortsette. Han skal forsøke seg I hvert fall. Det bare noen minutter igjen til pause. Han venter på klarsignal til å komme inn igjen her. Det får han I dette øyeblikk.
Pettersson. Edwards. Presses till feil der, men Nicolai Nessa er resolutt i neste duell. Ja, da tror jeg Selnes har rett. Jeg tror Kostadinov rett og slett hekter seg fast i sin egen lagkamerat. Det er det som gjør at Selnes fyrer seg opp, og at Sæter snakker på seg et gult kort. Her nå. Ja, vanskelig å være helt konkret ut fra de bildene. Men magefølelsen har hatt frustrasjonen til Torblad Ole i Rosenborg er forståelig, uten at det unnskylder eventuell språkbruk over grensa. Innkast for Stabæk. Selnes med ironisk applaus. Nå må han se det. Han på kanten av et gult kort, han også. Gjelder det å samle seg, bruke energien på det de kan gjøre noe med for Rosenborg. Jeg gjør Skarsheim her, men blir frustrert over at løpet fra Nelson ikke kommer. Se her, det er han helt rett, Selnes. Ikke helt klart å komme over den situasjonen enda, heller. Røsten. Det er bra gjort av ung gutten, Selnes. Nelson, Rytter Haugen foran, Rasmus Eggen vinge, på Cabran. Ottesen kommer med i angrep. Eggen vinge, ja, snurrer rundt med Skarsheim her, Eggen vinge. Så ut igjen til Haugen, skuddet, og det ropes på, og det er straffespark. Han peker på straffemerket der, dommer. Først holdt ut som hjørnespark, men han er resolutt etter det. Og nå har han fått nok av munnbruken til Selnes også. Og umiddelbar reaksjonen fra Haugen er at det er straffe. For så vidt har vært hensen han fikk gult for. Spiller ikke sånn enorm stor rolle. Fakta er at Rosenborg har straff imot her. Og Selnes har fått gult. Nicolai Næss som tar ballen her, legger den til rette. Mot unge. Sander Tangvik. Her på Lerkendal for åtte år siden i en cup-semi. Nicolai Næss har rutinen. Og Næss, så tar han den, Tangvik! Det er en kanonredning, og kan feire opp mot kjernen. Det er stort for en ung gutt. Type som dere, Tangvik. Kanskje litt uvørn fortsatt. Og så er spørsmålet om han har vært for tidlig ute her. Vi så det med Dyngeland tidligere i sesongen. Og jeg synes bildene kan tyde på at han skvatt ut et øyeblikk for tidlig. Nei! Marginene med Tangvik der.
Marcus Edwards. Over Ness. Og så det forsøket, bra! Fra Fredrik Haugen, men Tangvik har den. Ulrik Yttergaard Jensen ligger nede. Etter dueller i feltet. Leo Kornik roper på det medisinske personellet. Kollisjon med Nikolai Næss der. Ikke se noen treffpunkt på hodet for Yttergaard Jensen. Det kan selvfølgelig ha vært noe annet som gjør at han i trøbbel. Nikolai Næss som altså har brent straffespark. Det var litt grann tvil om Tangvik var for tidlig ute, men her ser vi at han er akkurat på rett side av streken. Yttergaard Jensen han ser ordentlig fortumlet ut. Mikkel Konradsen Seid i oppvarming. Ikke meldt om noe bytte som vi har fått beskjed om, men Yttergaard Jensen ser ikke veldig spillbar ut her fra de bildene vi ser. Riktig nok for egen maskin. Han er ikke undertegnet det. Han er lege, men jeg synes måten han forlater regresset på her, Ulrik Yttergaard Jensen. Tilsier at neppe er så veldig smart at han spiller videre. Ta en titt på straffesparket, eller foranledningen til straffesparket. Her har Selnes armene på ryggen, og så har han dem ut fra kroppen, så den det ingenting å utsette på. Så han har fått kapteinspinnet, og det betyr jo høyst sannsynlig at Yttergaard Jensen er ferdig. Selnes akkurat nå nede som reservestopper. Her gjør Mikkel Konradsen Seid de siste. Forberedelsene før han skal inn på her, altså Rosenborg i øyeblikket med 10 mann ut på der. Edwards stopper. Finner Cabran. Haugen. Kevin Cabran. Stoppes av Kornik. Haugen prøver, og den kommer rapt. Få ordentlig godt treff på ballen der, Fredrik Haugen. Den kommer ut av en skog av spillere. For han slått den unna Tangvik. God returkontroll når han styrer den ut til siden. Mikkel Konradsen Seid inn her. Etter lån i Kristiansund i Obos-ligaen. Over i sommer. Dytt fra Pereira på Bakenga der. Slipper han unna med Adrian Pereira. Wangberg.
Ottesen bryter foran Nelson. Kan fort få en del tillegg her. Målen blitt tunget til å gjøre to bytter. Både Yttergaard Jensen og Nypan blitt tatt av. Betty har blitt tatt av for Stabæk. Vangberg har sittet nede. Skarsheim. Kornik, først på den. Pettersson, lyst til å sette i gang tidlig der, Isak Pettersson. Kolai Ness til Haugen. Her det pause på Lerkendal, en meget innholdsrik første omgang. 1-1 Bakenga sendte Stabæk foran før Ole Sæter utlignet. Vi skal ta en kjapp pause, så vi tilbake med noen høydepunkter og reaksjoner fra en innholdsrik første omgang på Lerkendal. Yes, vi står her med Bob Bradley. Bob, how did you see that first half? Yeah, it was a roller coaster. We started well with a good goal. We let them come back into the game. We had some chances after that, but a wild first half. What needs to happen from your side now for you to take all the 3 points in? I think we need to start by being sharper with the ball. Our passes haven't been quite good enough, and that certainly sets them up in transition. And then I think we've come in second on too many 50-50 plays. Thank you, Bob. Best of luck in the second half. Vi skal få med Svein Målen her, og Svein har skjønt at dere gjør et bytte for andre gang. Ja, vi blir tvunget til å gjøre enda et bytte. Vi mistet jo enda en viktig nøkkelspiller. Ulrik måtte ut med noe som ligner på en hjernerystelse. Per fikk seg også en trykk i hodet, og ja, rett og slett uflaks begge situasjonene, synes jeg. Og det gjør at vi må bytte igjen. Ja, så vi kjører Tobias Bjørkeide inn nå, og legger litt om i midtbaneleddet og spiller med to dype. Hva synes du av det du ser i første omgang? Nei, først og fremst så slipper vi, altså de er jo livsfarlige hver gang de kommer på siste tredjedel, for det er dårlig forsvarsspill av oss. Kjente ting. Utover det så synes jeg vi har mye bra rytme i angrepsspillet. Litt for dårlig kvalitet på siste tredjedel. Klarer vi å skape mye mer av det, så kan vi score flere mål her, og da blir det på våre betingelser. Hvis vi ikke er på fra start her nå, så kan det bli andre en som står og vipper. Takk skal du ha, Svein. Lykke til andre gang. Espen Wien, take it away. Kasper Ole Sæter står klar her. Holdt på å si Kasper Sæter, det blir feil, men Kasper Pedersen, han har kommet inn for Simen Wangberg i Stabæk midtforsvaret. Så kveldens Stabæk-kaptein før pause sliter med en lyske 5 minutter før omgangen var over. Dermed så tvinges også Stabæk til å gjøre sitt andre bytte på grunn av skader, mens Rosenborg altså måtte gjøre 3. Kjellbredd som kom inn for Nypan ut, og Tobias Børkei inn. Og så må han si at de kjører med to dype. Lignende oppgaver på, og kvaliteter på Børkei og Selnes. Så naturlig det. Børkei som jo også spilte en del stopper under Rekdal. Valstad først på den 50-50-duellen, som Bjørten på Bradley var opptatt av. Selnes
Nikolai Næss. Og Kostadinov får den til slutt fram til Cabran. Ole Sæter med et sugende returløp. Cabran beholder roen og ballen for Stabæk, helt han ikke gjør den lenger. Edwards fram og presser. Ottesen først på den. Sturla Ottesen til Rasmus Eggen Winge. Får frispark der Eggen Winge. En av de som sleit litt med fotfeste I første omgang. Bakenga var inne på I et pauseintervju her. Ser vi at assistentdommer har helt rett. Pereira først på beina til Eggen Winge. Og ikke ballen. Stabæk her. Kostadinov. Svinger den inn, og der Næss! Da hender på utsiden av stolpen. Det ikke mye om å gjøre. Får den igjen her. Sikker på om Tangvik har så god kontroll som han gir uttrykk for med kroppsspråket der. Den går jo på utsiden, så da får vi... Får vi tro det? Kornik til Børkeie. Selnes. Ruller fint ut til venstre her. Rosenborg. Jaden Nelson kan sette fart og går nesten hele veien før han stoppes av Kostadinov. Fredriksen slår flatt inn, og Nelson får tilbake ballen. Den går på utsiden av stolpen. Det jo en kanonmulighet. Han står bak mye, Jaden Nelson. Her kombinerer han flott med Emil Fredriksen, men resultatet ikke scoring. Det en gigantsjanse. Den omtrent like stor som straffesparket til Nikolai Næss. Så vi ser hvor han avslutter fra. Straffespark, selvfølgelig alltid. Vi regner som en god mulighet for å score mål. Kanskje litt streng med Nelson der. En stor mulighet, det var det. Pettersson setter I gang Valstad. Fortsetter å være et høyt tempo I matchen ved Bulge. Fram og tilbake Valstad inn til Haugen. Prøver å tredje mot Bakenga. Unnskyld, Cabran. Burde kanskje tredje mot Bakenga. Kommer Skarsheim. Presser fram feil der Bakenga. Klarering havner hos Selnes. Han har strødd baller I hele kveld på ypperlig vis. Emil Fredriksen til Leo Kornik på overlappen. Innlegget stoppes av Valstad. Ny mulighet her, og det bra av Fredriksen til Skarsheim. Pedersen. Børkeie som står opp. Ikke noe frispark. Hallo.
Børkeie legger til rette, svinger ballen inn. Pedersen får klarert I første omgang. Edwards rett til Selnes. Skarsheim involvert I mye. Ballstad med på den veggen. Cabran. Stavingskast. Godt skjermet av Cabran. Åpenbart at han skulle hatt et frispark der, Kevin Cabran. Irritert. Rister oppgitt på hodet. Kanskje den situasjonen her, ja. I større grad. Det var samme mann han duellerer med. Tobias Børkeie. Rosenborg-periode nå. Leo Kornik. Tilbake til Børkeie. Pereira starter. Børkeie prikker han, og det bra spill. Tilbake til Nilsen. Fantastisk angrepet fotball. Men avslutningen, den mangler. Han har kommet godt I gang I den andre gangen, Børkeie. Den passningen strøken. Og Pereira legger den tilbake. Spretter litt opp for Jaden Nilsen. Ikke klarer å presse avslutningen. Ned under tverligger og på mål. Klaienes. Står han bra opp, Selnes. Sperrer av passingsalternativen. Ballen havner ut hos Ottesen til slutt allikevel. Ingen vinge mot Pereira. Ned mot dørlinje, Rasmus Egen Vinge får lagt inn også. Leo Kornik forlenger. Gir seg ikke. Får betalt I at han holder den I spill, Kornik. Og Emil Fredriksen via Cabral. Haugen. Først på det. Stadinov, litt upresist. Får Rosenborg klarert. Pettersson under press, men løser det bra. Valstad tar duellen. Frispark for Kostadinov. Vinner duell med Sæter. Edwards. Haugen holder fint I ballen. Det sørger for overtall ute til høyre. Edwards vrir over mot Cabran. Valstad kommer på overlappen. Cabran kan avslutte selv.
Gjør han svagt. Bra mulighet der for Kevin Cabral. To skåringer denne sesongen. Skjønner mot Ålesund og borte mot Molde. Begynner på lenge siden. Snakker vi vårsesongen. Edwards. Valstad. Egen vinge. Skvetter unna Skarsheim, får med seg Ottesen. Prøver å nå Bakenga. Går via Konradsen seg. Det applauderes av Bob Bradley på god grunn. Fint angrep. Ja, dette her utvikler seg til et skademareritt av dimensjoner. I en enkelt kamp for Rosenborg, for Ole Sæter. Også kaste inn håndklær her. Først altså Nypan. Litt pysk, litt syke ut i første omgang. Skjelbred inn for ham. Her får vi skåringen til Sæter. Det er så viktig for dette Rosenborg-laget. Som potensielt kan bli en kamp mot nedrykk utover høsten, når den nærmer seg vinter. Ja, dette her, vonde bilder for Rosenborg-fansen. Ikke nødvendigvis at Thorvaldsson kommer inn. Han har bidratt litt innimellom han, men ikke noe Sæter-klasse på han. Her kommer hjørnesparket fra Costadino. Det er Pedersen som er på den, uten at han klarer å presse headingen ned. Thorvaldsson, fin første involvering det når han får den ut til Fredriksen. Pedersen, ja, Fredriksen får den tilbake. Børkeie, Selnes. Kornik. Teamet baseres på Lerkendal. Begge skåringer i den første omgangen. I tillegg til dette, strafferedningen til Sander Tangvik. Så er målen blitt tvunget til å gjøre fire bytter underveis her. Det er ikke nevnt i stad, så var det Ulrik Yttergaard Jensen som gikk fortumlet av gresset her. Symptomer på hjernerystelse, så hørte vi målen si. Fredriksen, det er frispark.
stikker ut beinet der, Fredrik Haugen. Skyte herfra. Kondressen der oppe, Torvaldsson. Børkeie, de tre som har best forutsetninger. I luftrommet. Inn fra Selnes, men Jade! Der det scoring! Eller nei, flagget oppe. Ser du middelbart, Torvaldsson. Og det ser riktig ut fra de bildene. Det ikke mye om å gjøre. Det skal sjekkes. Så skal ikke ta noe for gitt her. Og der det sjekket og klart. Får foten på den røsten, klarerer han opp i lufta. Torvaldsson. Positiv involvering etter at han kom inn. Pettersson. Som plukker den andre ballen. Fredriksen har med seg Kornik ute til høyre. Chipper igjennom i stedet i midten. Pedersen gjør akkurat nok til at Pettersson kan plukke den uforstyrret. Så setter i gang tidlig her. Den ballen spretter over, og da Rasmus Egen Winge der. Går innover her, Rasmus Egen Winge. Får ikke avsluttet ordentlig. Blokken fra Konradsen sier det bra. Så det Haugen. Sklir i avslutningsøyeblikket. Gangsettingen til Pettersson glimrende. Seid som feilberegner. Så må gi skryt til forsvarsspillet til Håkan Røsten her også. Det han som bremser Rasmus Egen Winge på vei fram. Før Konradsen Seid til slutt blokkerer avslutningsforsøket. Stoppepar med Håkon Røsten og Mikkel Konradsen Seid i slutten av oktober. Jeg tror det var mange på Lerkendal som hadde sett for seg akkurat det. Når sesongen startet, det var kanskje ingen i og med at de spilte med tre bak den gang med Rekdal. Her kommer Ottesen. Haugen til Edwards. Skarsheim. Her Fredriksen. Han får seg en dritt av Valstad. Ingenting, mener dommer. Stor frustrasjon hos Svein Målen på sidelinja etter den situasjonen. Synes umiddelbart. Første øyekast så ser det som en dritt, og det det jo. Han bringer jo Fredriksen ut av balanse der. Vi snakker om noe rødt kort i så fall, i og med at Nicolai Ness såpass godt plassert som han.
Dette var en forskjellelse. Det går det absolutt an å argumentere for. Costadino inn til Edwards. Det en kamp som står og vipper dette her. En ordentlig nerve nå. Ottesen og Edwards. Bakenga vinker, og det siktes mot ham, men røsten klarerer. Valstad i returrommet. Haugen prøver ut til Cabran. Costadino. Så kommer ballen til Kevin Cabran. Han prøver seg på en frekkis der. Jeg mistenker at det der er et avslutningsforsøk fra Kevin Cabran. Tror jeg faktisk. Fortsatt når jeg ser de bildene. Børkeie. Rosenborg, så Vålerenga på en tidlig tid, og Molde her. Stabæk skal til Sarpsborg før de får Glimt på besøk. Så borte mot Vålerenga for Stabæk også. Det kan bli en ordentlig nedrykkstrille, ligger an til det nå. Vålinga, Sandefjord og Haugesund i sine tre siste. Rasmus Egen Winge og Stabæk. Lassen Seid til Selnes. Første driblingen er bra, og så det står fra Stabæk hold at han bøyer seg ned. Selnes. Så mye at det ikke skal være frispark, så altså, Karadas nede på mellom benkene der. Klar til fjerde dommer at han bøyer seg ned veldig, men vi så jo på bildene at det ikke er voldsomme duppen på hodet til Selnes, så frispark er helt greit. Bradley vil ha spillerne sine opp i press her. Thorvaldsson jager den. Det er nødt til å bli frispark. Pettersson. Til Kornik. Bakromsball til Fredriksen mot Pedersen her. Emil Fredriksen tripper, legger den inn foran Ottesen, rett ut i beina til Thorvaldsson. Pereira
Går inn i banen, går i bakken. Dommer så godt plassert, gjør ingen antydning om å blåse der. Selv om det mange med Rosenborg hjerte på tribunen som mener han bør det. Og i stedet for så blir det frispark for Stabæk midt på gjestenes banehalvdel. Interessant situasjon inne i straffefeltet. Pereira mot Ottesen. Dette føler Pereira, som har sin avgjørelse i behold der, dommer. Seid. Røsten opp på Børkeheie. Selnes. Kornik. Børkeheie som klarer å kollidere med dommer. Jaden Nelson. Rute. Litt stor rute fra Pereira, men Nelsen gjør jobben, så den holder sitt spill. Børkeheie ut til Pereira. Leser Edwards. Cabral. Og Kornik får det gule. Protesterer på tribunen her, men nå har Kornik straks seg borte hos Cabral etterpå. Så det ganske klart tegn på at det nok var en forskjellelse. Setter i gang. Makenga møter Ottesen. Får kranglet den ut til Rasmus Eggenvinge. Tilbake til Ottesen. To kombinerer ute på høyre siden. Den til slutt ute. Kast for Rosenborg. For Rosenborg. Børkeheie inn i det siste kvarteret av den andre omgangen. Ordinær spilletid. Det ble en lang første omgang med mye stopp i spillet. Den langt i retning. Kornik klimmer den første berøring. Fredriksen skjærer inn, og så spiller i tvellingen! Ikke over er Nelsen, og så Pettersson på plass igjen. Han har ikke manglet på Rosenborg-muligheter i den andre omgangen. Og nærmere enn dette har de foreløpig ikke vært. Jo, alt riktig der, Emil Fredriksen. Lurer unna Nicolai Næss, alt riktig fram til avslutningen, for den noen centimeter for høy. Pedersen. Rasmus Eggenvinge. Blir taklet, ballen detter alt ned til Costadino. Valstad, Røsten klarerer. Ottesen først på den.
Så mister Edwards 3-2 her, Rosenborg. Jayden Nielsen mot Nikolai Næss. Går Selvær Nielsen rett på Pettersson. Og så det Selnes. Ole Selnes over! Ja, de skusler bort noen elleville muligheter her nå, Rosenborg. Først skuddet. Så det jo merkelig å se på den fullstendig fraværende. Defensiv jobbingen til nesten hele Stabæk-laget der, som gjør at Selnes kan ha god tid på seg til å avslutte. Der slipper de rett og slett med skrekken gjestene. Nå gjøres også grep fra Stabæk-benken. Det Rasmus Eggen Winge, som har slitt litt med fotfeste ut på her. Har vist dribleferdighetene ved et par anledninger. Nå byttes han ut med Fredrik Krokstad, Rasmus Eggen Winge. Det betyr nok Kostadinov høyere i banen. Han borte og gir en beskjed til Kostadinov der. Ja, eller kanskje bare Krokstad rett og slett går inn i høyre kantrollen. Her er han involvert umiddelbart. Ottosen. Krokstad. Edwards mot Bakenga, men over ham. Helhjertet jobb der fra Valstad. Ikke får frispark. Fra Lista til Dommer Kringstad. Den har vært konsekvent, den. Spretter den. Og Valstad. Den rekker vel ikke den. Kast. Drøy 13 000 på Lerkendal I kveld. Sitter Svein Målens Rosenborg. Kommer tilbake etter å ha ligget under 0-1. Tangvik har reddet straffespark. Så har de hatt 3-4. Fem enorme muligheter I denne andre omgangen, Rosenborg, uten å klare å utnytte det. I stedet det Ottesen som prøver å drive fremover her. Den treffer Selnes. Kostadinov først på den løse ballen. Edwards på Skuddal, prøver. Treffer Konradsen seg. Jobber godt og sørger for at Stabæk beholder ballen her. Curtis Edwards. Krokstad rekker den. Fra Pettersson. Mørkeie. Går til så det suser. Så blir det en hens på Cabrania. Ja, regn den fra Mørkeie. Ingenting å utsette på taklingen. Emil Fredriksen som utfordrer Nikolai Næss her. Ah, prøver lengste! Det centimeter om å gjøre for Emil Fredriksen igjen. Ja, det
er ikke kvelden hvor de hadde marginene på sin side I hvert fall. I hvert fall ikke den andre omgangen, Rosenborg. Han må kjenne på frustrasjon nå, Svein Mål, når han ser sjanse etter sjanse. Blir forspilt. Frispark her. Mot kameran. Skjermegård gjør seg klar nede på sidelinja for Stabæk. Det Rosenborg kan rade opp et nytt angrep. Ole Selnes videre til Børkeie. Kornik. Leo Kornik. Hans innlegg over Thorvaldsson. Jaden Nelson. Legger det bak seg til Pereira. Ottesen henger med. Får klarert I hjørnespark. Jaden Nelson fyrer opp publikum her. Spillebytte hos Stabæk. Det Bakenga som skal av. Rent spissbytte. Skåret målet I første omgang. Mushaga Bakenga. Ser det igjen her. God bevegelse på bakerste stolpe. Hender den på tvers inn igjen. Tilbake på Lerkedal, og tilbake I Trondheim, så skårer han. Litt spredt applaus for han også. I tillegg til den han selvfølgelig får av sine egne supportere. Luka Kjermgaard. Ruver I bra I terrenget. For å hjelpe til på defensiv dødball først her. Opp I lufta fra Krokstad. Cabran og Edwards. Haugen som jager. Tangvik. Lai Ness tilbake til Pettersson. Børkeie. Stevekamp blir annonsert på Lerkendal, den mot Molde. Det veldig kjærlige forbindelser til, og det kan bli en thriller det, kanskje spesielt med Rosenborg-øyne. Et poeng her. Det to for lite til å riste nedrykksspøkelse vekk. Til Nelson. Edwards. Fredrik Haugen. Ballstad fortsatt masse krefter. Dundrer I angrep. Haugen. Dårlig valg. Stabæk på vei frem og blir brutt. Må omstille og forsvare seg I stedet. Fredriksen. Kornik. Røsten som står opp. Viktig det for Rosenborg. Og den klareringen rett I beina på Fredriksen. Prøver å tre gjennom til Nielsen. Selnes med skuddforsøket. Så kommer flagget. Det går lang tid før det kommer. Mistenker at det var ganske tidlig det angrepet. Instruksen, selv om det skal vel ikke være så tunge flaggene lenger, så gjør han jo rett der, assistentdommer. Ja, holder det
I tilfelle, ja det ville vært marginalt den der faktisk. Med første øyekast I hvert fall. Jaden Nelson som har vært involvert I mye. Ut opp fra Pettersson. Nå spretter. Pedersen bryter Edwards. Og Pedersen får seg en trøkk der. Spillet går videre. Kostadinov til Haugen. Videre ut til Krokstad som går innover. Og et puslete skudd. Her ligger Pedersen. Det har vært en oppsikket match dette her. Det har vært veldig mye skader. Det har vært oppsikket... Ja, på grunn av tilfelligheter får vi si, for det har vært reelle skader på alle sammen. Så det ikke sånn at noen her som ønsker at det skal, tempo skal trekkes ned. Her det Pedersen som får seg en trøkk, men han opp igjen. Kornik. Thorvaldsson. Bra takling fra Ness. Kevin Cabran. Mot Røsten. Kevin Cabran får slått til Kjermgaard. Han får aldri avsluttet. På Stabæk-benken ropes det på straffespark. Det blir bedt om å holde her. Se her. Kjærum går. Så blir spørsmålet hvor mye Mikkel Konradsen Seid bedømmes til å ha holdt. Det skal være en åpenbar og tydelig feil. At Kjærum går ikke får straffespark. Det det Kai-Erik Sten og de andre I varrommet sammen med Kringstad. Vurderer, og vurderingen at det ikke en åpenbar feil, at spillet går videre. Fredriksen, som halvt igjen I tverliggeren. Edwards. Børkeie. Fire minutter tilleggstid. Kjærum går, Krokstad til Kostadinov, Kevin Cabran. Treffer Kornik med innleggsforsøket. Fredriksen. Kampen en vinner. Det spørsmålet når vi kommer inn I overtiden her. Haugen. Ja, smart touch. Kjærum går. Går selv her. Avslutter. Redning fra Tangvik. Valstad. Ja, prøver et blanding av skudd og innlegg der. Nikolas Valstad. Og så får Nelson og Fredriksen den fram I banen. Men Pedersen. Falt av tidsnok. Kjærumgård gjort et godt innopp. Skapt litt furore. Ålesund har vunnet. Det betyr at de har meldt seg på. Haugesund har vunnet. Godsa har vunnet. Teller opp I kveld. Så tror jeg det mange nervøse tilhengere av begge disse lagene. Hvis ikke et av dem kan finne et seiersmål på tampen her. I hvert fall roer nervene litt.
Skarsheim. Ut til Pereira. Fredriksen vinker bak I feltet. Pedersen stuper fram Selnes. Og her da, Edwards. Ja, det ikke mer krefter igjen I kameraden. Det der så ut som en kjempeovergangsmulighet. Som det rett og slett ikke ork til å ta. Røsten. Børkeie. Pereira. Adrian Pereira. Og han taper den duellen mot Ottesen. Edwards fram mot Kamran. Og så får han frispark mot seg der, Kevin Kamran. Og får sitt andre gule, og dermed marsjordre på overtid her. Jeg tror han får det mer for reaksjonene etterpå enn noe annet. Det jo ingen aktiv armbruk. Selv om han treffer Kornik I ansiktet og ansvaret for det selv, kameran. Skal skjønne frustrasjonen, men det kan jo være. Han har meldt litt tidligere I kveld også. At det var et beger som ble fullt. Fasit uansett at han må rusle I garderoben. Noen sekunder, eller et minutt, halvannet før de andre. Og det betyr også at han vil være suspendert når Stabæk skal ta tur til Sarpsborg neste runde. Så helt på tampen her, Ole Selnes. Der blåses det frispark utover. Rives og slites flere veier der. Kostadinov blir liggende. Det kan være landingen som gjør vondt der for Kostadinov. Rekke en siste mulighet nå. Da de nødt til å flytte opp mer Stabæk. Hvis vi skal håpe om å skape noe på denne lange fra Isak Pettersson. Det går ikke, for kampen ferdig. En meget innholdsrik aften på Lerkendal. Ender med uavgjort 1-1. Vi har dessverre gått fullstendig tom for tid, som må runde av veldig kjapt med reaksjoner. Det får du på TV2.no og I fotballkveld. Så heng med på våre plattformer utover kvelden. 1-1 ender det mellom Rosenborg og Stabæk.